men nå skal jeg spørre Magnus Marsdal fra Manifest Analyse. Hvorfor det ikke en god ting at man får større valgfrihet og kan velge hvor mye man vil jobbe? Jeg tror at mange seere vet at når Per Sandberg sier at man ikke skal pålegge noen å jobbe mer, så er det fint på TV, men i virkeligheten så vil jo ansatte bli presset til det. Hvis du for eksempel er på en arbeidsplass der du ikke har fast jobb, da, hvis du jobber på et hotell, og så vil sjefen at du skal jobbe mer, og med FRP's nye lov, da, sant? Mer og mer overtid. Hvis du ikke har fast jobb og vet at den som får den faste jobben, er kanskje den som strekker seg, tøyer seg, bøyer seg, føyer seg mest for arbeidsgiveren, ja, så har du ikke så veldig mye valg. Og det folk gjør da, at de begynner å jobbe på måter som går utover familielivet, at man kanskje ikke får felles tid med livspartner og unge og sånn, på en måte som går utover helsa og så videre. Så det er grunnen til at vi har en arbeidsmiljølov knyttet til sånne menneskelige hensyn som går utover det med å skaffe mest mulig penger, da. Og så synes jeg at de enkelte eksemplene som særlig Høyre holder på med, når man vet hva Høyre egentlig vil, har preg av trojanske mus, som jeg kaller det, som de sender inn i debatten, og så blir alle sittende og diskuterer de her små, tallmessige da, eksemplene. Problemet med arbeidsmiljøloven, tror jeg, det er først og fremst at den brytes hver eneste dag uten at det straffes. Du har også folk som går på doble og falske arbeidskontrakter, folk som ikke får overtidsbetalt, masse misbruk av midlertidighet i hotell og restaurant, i renhold, i bygg og anlegg, og i verste fall så kommer arbeidstilsynet innom og lager et lite pålegg, men ingen sånne lovbrytere straffes. Og jeg synes at det er rød-grønn regjering, kan ikke sitte rolig og se på at lovbrytere går fri bare fordi de er bedriftsledere. Jeg vil gjerne også utfordre NHO, som ved min side sitter. Fordi når det er sånn at loven kan brytes, og folk bare går fri, så bør jo NHO være interessert i å være med å rydde opp, sånn at ikke deler av arbeidslivet blir et rett tomt rom. Og da tenker jeg at Manifest Analyse er et forslag dere kan være interessert i. Det er at partene i arbeidslivet skal få mulighet til å reise sak for domstolene når det er brudd på arbeidsmiljøloven, for det skjer ikke i dag. Politiet har ikke kapasitet, de tar det i hvert fall ikke opp. Da kan en fagforening få saken for eksempel på Ammerudlunden, da, der det var lovbrudd i mange år, inn for rettsvesenet, og da blir det rettsvesenet som sier er det lovbrudd eller er det lovlig. Da kan vi håndheve den loven Stortinget har vedtatt. Og da tror jeg seriøse bedrifter, som jeg tror det er i NHO, som ikke tjener penger på arbeidsmiljøkriminalitet, vil være interessert i å få bøtelagt og fjerne de kriminelle bedriftene. Jeg tenker også at Lov- og Ordenpartiet, Fremskrittspartiet, vil støtte det her forslaget. Er det et spørsmål du holder på å stille til NHO nå? Eller hva er det? Jo, det er jo det at de må støtte forslaget. I dag er det et rettstomt rom. Man får ikke sakene innenfor retten, selv om arbeidsmiljøloven, som Stortinget har vedtatt, brytes daglig av norske og utenlandske selskaper. Og det er en praksis som ikke er en rettsstat verdig, og det er derfor jeg nevner Fremskrittspartiet også, for de er mest opptatt av lov og orden. Og de burde støtte opp om det, at hvis det er påstående om sånne lovbrudd, så skal det innenfor rettsapparatet, og der skal de som driver arbeidsmiljøkriminalitet pådømmes, det skal kun gis bøter, og dermed så får man styrke av den seriøse delen av arbeidslivet som ikke lever av arbeidsmiljøkriminalitet, og derfor jeg utfordrer høyresiden på det, for det burde også være i ikke minst NHOs interesse. Du skal